Velkommen til denne filmen innenfor samfunnsøkonomi mikro. Vi er på konsumentteori, og vi skal se på etterspørselen etter et konsumgode. Fra utledningen om konsumenten sin optimale tilpasning i godemarked, så vet vi at førsteårsbetingelse sier at budsjettlinja skal tangere indifferenskurven. Det betyr i klartekst at den deriverte av nytten til produkt 1 over den deriverte av nytten til produkt 2, altså grensenytten til gode 1 og over grensenytten til gode 2 skal være lik prisforholdet, prisen til gode 1 over prisen til gode 2. Og vi har at budsjettbetingelsen må være oppfylt, altså M, i dette tilfellet satt til M0, skal være lik prisen på gode 1 ganger mengden av gode 1, pluss prisen på gode 2 ganger mengden av gode 2. Ut fra det her er det rimelig å anta at konsumentens etterspørsel etter gode 1 og 2 kan skrives som XD1, altså etterspørselen etter gode 1, en funksjon D av prisen på gode 1, altså prisen på gode etterspørsel etter, prisen på det andre gode som kan konsumeres, og budsjettet. Og det samme vil jo da gjelde for etterspørselen etter gode 2, er det en funksjon D av prisen på det gode som konsumeres, eller etterspørres, prisen på det alternative gode, som alternativt kan konsumeres, og budsjettet som benyttes til å konsumere gode 1 og gode 2. Her er et matematisk eksempel, altså nytten er lik 5x1 pluss 5x1 ganger x2 pluss 5x2. Man har altså nytte av x1 alene. Man har også en nytte av å konsumere x1 og x2 i lag, og man har en nytte av å konsumere bare x2 alene. Dersom man skal maksimere denne nytten da, gitt budsjettbetingelsen M lik P1 x1 pluss P2 x2, så kan vi da sette det her opp at den deriverte av nytten, den her, med hensyn på x1, over den deriverte av nytten med hensyn på x2, skal være lik prisforholdet P1 over P2. Hvis vi nå deriverer denne nyttefunksjonen her med hensyn på 1, var 1, x1, så får vi da 5 pluss 5x2, altså 5 fra det første leddet, og 5x2 fra det andre leddet. Fra det leddet her kommer det ingenting. Og den deriverte av nytten med hensyn på x2 blir da 5x1 fra det leddet her, og 5 fra det leddet her, så det blir 5x1 pluss 5, og dette her skal da være lik P1 over P2. Så kan vi selvfølgelig bare stryke femtallene her, og sette 1 i stedet. Da får vi 1 pluss x2 over 1 pluss x1 skal være lik P1 over P2. Og vi har da også gitt at budsjettbetingelsen skal være P1 ganger x1 pluss P2 ganger x2. Hvis vi nå bruker den her til å finne et uttrykk for P2 ganger x2. Her kan vi jo løse og finne et uttrykk for P2 ganger x2 og sette inn i denne budsjettbetingelsen. Altså vi har 1 pluss x2 over 1 pluss x1 skal være lik P1 over P2. Så ganger vi med 1 pluss x1 på begge sider. Da kan vi stryke den der, så flytter vi den dit. Da står vi igjen med 1 pluss x2 er lik P1 over P2 ganger 1 pluss x1. Så kan vi bare flytte entallet det der over på høyre siden av likestegnet. Da skifter det fortegn. Sånn. Og så kan vi gange med P2 på begge sider. Da får vi P2 x2 er lik P1 pluss P1 x1 minus P2. Og så har vi jo at budsjettbetingelsen M er lik P1 x1 pluss P2 x2. Nå kan vi sette det siste uttrykket her. P2 x2 kan vi sette inn det uttrykket her. Altså, vi bytter ut P2 x2 med P1 pluss P1 x1 minus P2. Da har vi fjernet x2, så da har vi et uttrykk som bare inneholder x1.
Dersom vi da tar de her x1-ene, P1 x1 og P1 x1 og flytter på venstre side likestegnet, og tar m-en og flytter til høyre side likestegnet, da står vi altså igjen med 2P1 x1 er lik m pluss P2 minus P1, og så deler vi med 2P1 x1 på begge sider, og da får vi et uttrykk som vi kan skrive som x1d, altså etterspørselen etter vare 1, er lik budsjettbetingelsen m pluss P2 minus P1 delt på 2P1. Og da ser vi at m-en her er jo konstant, og P2 er jo konstant i et diagram med prisen på den horisontale aksen og mengden på den vertikale aksen. Og dersom man løser den for P1, altså på prisform, så vil den jo også, de der to være, M og P2 være konstant. Mens det er P1 som endrer seg. Helningen på denne etterspørselsfunksjonen, helningen på etterspørselen kan vi finne med å derivere, altså når vi skal illustrere denne i et diagram med x1 på den vertikale aksen, altså den som går rett opp, og P1 på den horisontale aksen, må vi betrakte da P2 og M som konstanter. Da finner vi helningen ved å partiellderivere denne med hensyn på P1. Det partiellderiverte av etterspørselen, xd1, med hensyn på P1, minus 2P1, minus M minus P1 pluss P2 ganger 2. Og så står det i nedsida, det er jo da, her bruker vi da denne brøkregelen, så her blir jo nevneren bare opphøyd i andre. Dette kan vi da kutte ned, så vi da løser ut parentesen, så blir det 2 minus 2m pluss 2p1 pluss 2p2, og da ser vi at minus 2p1 og pluss 2p1, det går imot hverandre, så da står vi igjen med minus 2m minus 2p2 over 2p1 og p de andre, og det her er jo lik, altså minus 2 utenfor, ganger m pluss P2 over 2 ganger 2 ganger P1 i andre. Og da ser vi at da går den ene totallet mot det totallet der oppe. Og da står vi igjen med at den partiellderiverte her er lik minus parentes m pluss P2 over 2P1 i andre. Og 2P1 i andre er åpenbart positivt, og siden både budsjettet og prisen på vare 2, altså P2, må være positiv, og så minus foran parentesen, så må den her være fallende. Altså, helningen på etterspørselen er negativ. Den helningen vi bruker å tegne inn, altså den som er helningen på prisform, altså da må vi løse denne etterspørselen, denne xd1, med hensyn på P1. Og det gjør vi enkelt ved å skrive ikke den d-en her i den her. Ganger vi med 2p1 på begge sider, så kan vi stryke den, så det står 2p1 x1 er lik m pluss p2 minus p1. Og da kan vi jo sette p1 utenfor parentesen her, og så inni parentesen blir det da stående 2x pluss 1, for vi har en P1 på den siden der også, som kommer over. Og det blir jo da lik m pluss P2. Så deler vi på 2x1 pluss 1 på begge sider, og finner at denne etterspørselen på prisform, som enkelte ganger skrives som P1 oppi minus d, så uttrykker at dette er faktisk den inverse etterspørselen, eller på prisform, er lik m pluss P2 over 2x1 pluss 1. Og det er jo da etterspørselen etter bare x1 på prisform, altså da kan vi sette prisen på den vertikale aksen og mengden på den horisontale aksen, altså x1 på den horisontale aksen, og når m og
P2 er konstanter. Og så kan vi finne helninger på den ved å derivere den her med hensyn på da x1. Og når vi partiellderiverer den her inverse etterspørselsfunksjonen, eller etterspørselsfunksjonen på prisform med hensyn på x1, så får vi da minus 2 ganger m pluss P2 over 2x1 pluss 1 opphøyd i andre. Og det her kan vi løse opp, og for at det er minus m pluss P2 over 2x1 i andre pluss 1. Og nevneren her er jo åpenbart positiv, mens både m og P2 er jo da selvfølgelig positiv, og siden det står minus foran det, så er den også negativ. Så når vi tegner opp etterspørselen her, så er selvfølgelig også etterspørselen på prisform negativ. Takk for oppmerksomheten. Flere videoer finner du på min YouTube-side.